Jeg har lastestase på Kollen frakteskipet. Dette skipet går også til Tyskland, spesielt nå i disse tider. Det ser så vakker sjøen her i dag. Jeg ser ut på at håpe laste oss av og laste oss på. Så mye trafikk. Og så ser vi at båtene kommer til Landstrand. Det ikke noen ting av bil. Ja, men jeg aner ikke hvor denne båten kommer fra. Så vi lenger ut på bygdøy, og der har vi kongeskipet, hvis vi ser det. Ellers så ønsker jeg meg en riktig fin sommerdag. Hvis du liker det du ser her, og har lyst til å se mer, så ja, legg til deg. Ha det bra!